Ja, hun gjør det. Det gjør ikke. Det gjør ikke alltid det, vet du. Det er med størrelsemessig, tenkte du på, eller? Ja, uttale med. Det gjør jeg ikke faen. Ja, det var fint. Det var det. Hva? Ja, veldig flott. Mange ganger har du gjort det? Ja, det har gjort hver gang nå. Ja, jeg skjønner det. Det er spennende idé for det, jeg vet ikke. Hva Du må gå unna, vet du. Jeg skulle ikke titta på hver gang. Du bare... Da trener du deg verre å holde. Ja. Jeg tenkte om det ble, men det er klart, slipper du mulig litt fram til rådelsen til kjøkken, så er det noe annet. Ja. Det er ikke rart hvis noen blir på det strømmer, så... Thank you.